foten som blåser du i snabelen. Yeah, yeah, yeah. Snibel, stabel, snubel, klå. Snibel, stabel, snubel, klå. Snibel, stabel, snubel, klå. Snibel, stabel, snubel, klå. Endelig en challenge. Dennis Vareide, Norges største YouTuber. Og det her kommer jo mest sannsynligvis ikke til å komme som en veldig stor overraskelse for dere der ute som er litt mer oppegående. Men det kan se ut som at vår kjære YouTube-fantorang, a.k.a. Dennis Vareide, er en nok så ekkel type. Og ut fra det jeg skal vise dere i dag, så kan det også se ut som at vi har en ny Truls i YouTube-Norge. Så du er ikke lenger alene, Truls-eren. Nei, så hvordan har jeg fått vite om Dennis sitt nok så usunne forhold til jenter, og ikke minst mindreårige jenter? Jo, det hele startet med at jeg var jo i kontakt med veldig mange jenter rundt pedotrull-saken, og veldig mange av disse jentene fortalte jo da om hvordan Truls hadde sendt meldinger, og hvordan Truls hadde holdt på, men veldig mange av disse jentene fortalte også om en annen YouTuber som hadde oppført seg nok så upassende da, nemlig Dennis Vareide. Og det her krevde jo selvfølgelig ekstremt mye research, så jeg hev meg ut til det, og det første jeg fant var en jente som kunne fortelle en historie som man skulle trodd at kom fra Truls selv. Ja, ok, så her har dere samtalen mellom meg og hun jenta. På høyre side så kan dere jo selvfølgelig se hva jeg har skrevet i blått, men hvis det ikke er relevant å ta med det, så kommer jeg bare til å lese hennes meldinger da. Så hun starter med: Dennis så for så vidt. Vent, nei, det er ikke Dennis. Hva faen? Han snakket mye med venninnen mine før. Vi var fangirls hans, men han begynte å bli veldig kjent. Så svarte han hos andre lenger, så vi skypet med han et par ganger. Og da spør jeg: vent, hvilket kull er dere igjen? Og da begynner hun å nevne det jeg kommer tilbake til senere her. Han var litt I don't know, men ja, på kødd trodde vi. Og så svarer hun at hun også er 02. Og da henger jeg meg selvfølgelig opp i det og skriver: vent, vent, hvordan da? Liksom, han sa drøye ting, om du skjønner, og så bare kødda, eller nei da. Neste melding her er også fra samme jente. Hvor hun også forteller om at hun gikk rundt med en fyr som jeg ikke skal nevne navnet på her. Ja, en fyr fra Nordic, han er typ 20. Men uansett, jeg holdt han i hånden, så kommer Dennis bort og bare: oi, oi, skal dere pule? Jeg har kondomer, eller noe sånt da. Ok, så jeg har lyst til å gå tilbake til det første screenshotet jeg viste dere, fordi i de meldingene her så forteller hun om en del drøye kommentarer fra Dennis sin side i løpet av disse Skype-samtalene. Og dessverre så fikk jeg liksom ikke utredet hva slags type drøye kommentarer det var snakk om, så derfor tok jeg kontakt med en annen jente som jeg visste at var i den samme jentegjengen, og så spurte jeg: ok, ja, du, hei, kjenner du til noen Skype-samtaler med Dennis Vareide, hvor han har kommet med noen sånn litt smådrøye kommentarer? Og det gjorde hun, så jeg spurte liksom rett ut: ok, har du noen eksempler på drøye kommentarer fra hans side i løpet av disse Skype-samtalene, hvis vi skal være veldig punktlige på det? Og ja, det hadde hun. Hun fortalte om seksuelle bemerkelser og en del sånn sex-joking da. Og det her er tydeligvis en sånn joke som har vært en gjenganger da. Var bare kødding med å gå til sengs med oss? Ja. Så utifra det begge de jentene her forteller da, så har Dennis tydeligvis sittet på Skype med dem og dirty talka ganske grovt. Men det blir bare enda sykere når man snakker med en tredje jente, som da er den tredje kilden i akkurat den saken her, som forteller at alle jentene i den gruppa var mellom 00 til 04. Nei, så som jeg sa i Truls-videoen min da, så er det på tide at norske YouTubere begynner å fullføre videregående. Dennis er født i 1990. Det er snakk om en aldersforskjell på opp til 14 år her. Og det her skjedde for ca. 2-3 år siden, så det betyr at jentene var mellom 10 til 14 år gamle. Så på dette punktet i videoen så kunne jeg egentlig bare avsluttet det hele og konkludert med at ja, Dennis er den nye Truls, men vent, det her er bare starten. Jeg gravde jo selvfølgelig enda mer da, og fant fort ut at Dennis har gått ganske hardt inn for å skjule de greiene her. Først og fremst så tar han så å si alle samtaler, enten over Skype eller i form av liksom utendørsmøter. Og mesteparten av alle chattene han har, tar han over Instagram, hvor du da kan trekke tilbake meldingene dine, noe jeg kommer tilbake til senere, men først. Det neste på lista handler om en Wii U, og nå må jeg friste opp hukommelsen, Dennis. Dennis har ifølge disse meldingene tilbudt ikke bare én, men to jenter en Wii U-konsoll for å komme til Bamble for å ligge med han.
Og ja, jeg vet at det er vanskelig å ta inn det på seg, fordi det er helt jævla tragisk. Men vi må på sak uansett da. Dennis, vi kjenner alltid det lille selvtillitsproblemet ditt, men come on, du må ha mer tro på deg selv enn som så. Hun jenta her beskrev det som noe av det mest patetiske hun hadde vært borte i noensinne. Og det sier litt, fordi altså, de chicksa her får en sånn request på daglig basis da. Men, så skal det sies, jeg dømmer deg ikke i den saken her. Jeg syntes faktisk det var en kjempegod idé, og jeg tenker sånn, Gud, hvorfor tenkte ikke Truls på det her? Han hadde jo bada i fitte. Pleiepasienter! Jævla kronikere! Ikke bli så sinna nå da, Carl. Jeg er ikke sinna. Jo, du er. Du er sinna. Det hender det, vet du, Carl. Ja, det hender. Det er mye som hender. Det hender jeg blir litt oppbrakt over andre menneskers fullstendige dødelighet. Og nå som vi snakker om litt sånn ekle opptredener da, så har jeg en tredje episode som du garantert husker, Dennis. Fordi for en stund siden da, så var Dennis på en fest hvor han drakk seg litt for drita da. Og det som skjedde da var at han prøvde seg på en av de største cosplayerne i Norge. Hun takket jo selvfølgelig nei, men da ble plutselig Dennis ganske aggressiv da. Og dere spør kanskje, ok, hvor aggressiv var det han ble? Hun beskriver det i hvert fall som noe av det mest aggressive hun noensinne har sett IRL da. Og det sier nok for min del egentlig, men uansett også har han da tatt og slettet alle meldingene mellom dem på Insta, for at det skal se ut som at de aldri har snakket sammen da, ikke sant? Se ikke helt greia der. Men i hvert fall denne aggresjonen da, føler jeg at har en veldig, veldig sterk kobling med den neste episoden vi skal snakke om da. Jeg har forresten også linket hele den samtalen jeg har hatt med denne jenta nede i beskrivelsen, så dere kan ta og sjekke ut den. 20 er min salen. I kjølevannet av Truls-saken kom jeg i kontakt med en jente over telefon som påstod at hun hadde hatt sex med Dennis i en alder av 15. Hun beskrev i ganske god detalj hvordan hun hadde dratt til Bamble og hatt sex med Dennis. Hun påstod også at i ettertid så hadde hun følt seg både brukt og utnyttet ettersom Dennis bare hadde ignorert henne da. Og jeg er liksom vanligvis ikke helt typen som sympatiserer med jenter som angrer på sex, men når jeg snakker om en 24 år gammel mann og en 15 år gammel jente, så er jeg villig til å strekke meg ganske langt. Dennis, hvordan er drømmedama, og hvor stor aldersforskjell kan du ha med henne? Aldersforskjell er jo regel. Jeg tar min alder, deler på 7, pluss, nei, deler på 2, pluss 7, det er 26, så er det 13, pluss 20 av min salen. 20 av min salen. Men så kommer det snodig her da, fordi i forkant av den videoen her, så skulle jeg da ta kontakt med en jenta, bare for å få bekreftet de opplysningene hun ga meg for noen måneder tilbake. Men da hadde hun plutselig aldri møtt Dennis da. Likevel så uttrykte hun et veldig, veldig sterkt sinne overfor han da. Noe jeg selvfølgelig stilte spørsmål til henne, fordi hvis de aldri har møtt det, så burde det jo ikke være noe sinne inn i bildet. Men det kunne hun liksom ikke gi noen ordentlig forklaring på da. Det vi uansett vet er helt sikkert da, er at Dennis har null problem med å dirty talk med jenter som er 13 og nedover. Så det å ha sex med en 15-åring høres jo ganske rimelig ut, eller hva, Dennis? 20 er min salen. Så her sitter vi da med 5 uavhengige kilder som alle påstår at Dennis er en gris. Og jeg vet liksom ikke hvilken av de episodene her jeg synes er mest fucked up, men jeg vet i hvert fall at favoritten min er den hvor du tilbyr en Wii U for fitte, Dennis. Den var virkelig smooth. Men anyways da, så er det sikkert ganske mange av dere som tenker sånn, ja, men det her er jo bare anklager som kommer fra oppmerksomhetssyke jenter. Men la meg da understreke at alle de jentene her har ønsket å være 100% anonyme, så det er ingen av dem som gjør det for noe fame eller noe sånt. Og hvis dere fremdeles ikke tror på dem, så la oss ta en titt på Dennis sin troverdighet. Jeg skjønner at godt er jo det som selger, og de yngste er jo veldig glad i godteri, og jeg vet at det også er litt sånn... Men tanke på å reklamere til barn, det er ikke vår spesifikke målgruppe de som er her nå, det er ikke de vi prøver egentlig å treffe i det hele tatt. Men vår brynne målgruppe er jo 13 år, først og fremst da. Både Smash og Solo hevder at de har blitt forsikret om at Preps og Dennis hovedsakelig når de over 18. 13 og oppover, ja. Nemlig. Ok, la meg bare starte å si at reklame mot barn er noe av det mest avskyelige jeg vet om. Ta en average barneskoleklasse på ca. 30 elever og regne ut hvor mye penger de bruker liksom, på ulike dubbedingser i løpet av et år, og så ser du for deg hvor mye innflytelse norske YouTuber har på dem. Plutselig så har vi masse penger som tilhører barn, som norske YouTubere kan få spredt rundt til ulike aktører, og så kan de få betalt til og med for å reklamere, ikke sant? Uansett da, så ble Orkla, som er de samme som da står bak Smash, nylig dømt for reklame mot barn, siden de hadde brukt Prebz og Dennis til å reklamere for produktet sitt, ikke sant? Og de har selvfølgelig lagt seg helt flate, og det er jo fair nok det. Men de understreker et ganske viktig poeng her da, og det er det at de ble forsikret av Prebz og Dennis om at gruppen de nådde var 18+. Grafen i Analytics som er størst er målgruppen 18-24.
Så det overrasker mange, nettopp fordi at når du drar på et kjøpesenter hvor de er og har show, så er det de yngste som er der. De står og hyler og skriker, og de er kjempefans og har plakater og gråter og holder på. Men det er ikke nødvendigvis de som er den største andelen som sitter og ser på telefonen eller på tabletten eller på dataen hjemme. Men de som er 35-44? Ja. Vi vet jo også at det er vel primært liksom de her som vi ser på. Så, ja. Jeg tenker at min sønn for eksempel, han dukker jo opp i den 35-44. Ja. Ouch, det der var litt kleint da. Men ok, hvordan er det man egentlig forklarer at barn under 13 år dukker opp i statistikken til YouTube som 13+, 18+, 25+, og 35+? Jo, aldersgrensen på YouTube er 13 år, ikke sant? Så det eksisterer ikke noen statistikk for hvor mange barn under 13 år som ser på YouTube. Og derfor velger mange å føre seg opp som nettopp over 13 da. Og hvis du i det hele tatt skal lage en konto, så må du faktisk høre opp at du er 13 eller over da, ikke sant? Selv om du kanskje er under. Men så er det en faktor til her da. Fordi hvis du ønsker å se på begrenset innhold da, eller litt drøyere innhold, så må du være 18+. Så selvfølgelig velger masse kids å føre seg opp som det, sånn at de kan se på det type innhold da. Men det stopper ikke der. Hva er det kids under 13 år ofte gjør når de er for unge til å være på YouTube? Jo, de bruker kontoene til foreldrene og blir ført opp som 25+, og 35+. Så for meg er det ingen tvil om at de som hovedsakelig ser på Prebz og Dennis er barn mellom 5-12 år som gjemmer seg bak kontoer med falsk alder. Og så kommer jeg til å tenke på det Dennis sa om at målgruppen deres hovedsakelig er 13+. Fordi enten så skjønner ikke Dennis hva målgruppe betyr, eller så er han bare en sleip jævel som har vært med på å gi statistikk som han vet at ikke stemmer til Orkla for å kunne ta imot et sponsoroppdrag. Og nå er det Orkla som må ta den støyten for det, og det blir som at jeg skulle liksom få betalt for å drepe noen, og så gjør jeg det, men den eneste som blir straffet er personen som betalte meg for det. 13 og oppover. What? Nei, så tilbake til påstandene fra disse jentene da, for det kan jo være at disse fem uavhengige kildene tilfeldigvis har diktet opp alt sammen, og at alt egentlig bare er fake. Men jeg vet liksom ikke helt med dere, ass, men jeg tror jeg heller kommer til å stole på de enn en creep som står og ljuger på statlig fjernsyn. Ja, noe annet som er litt morsomt er at tilbake i starten av 2016 så var jeg på en fest, eller det var ikke en fest da, det var mer sånn drikkekveld da, med Dennis og noen andre youtubere. Og det skal sies at på det punktet så trodde jeg at de greiene rundt Truls bare var rykter og rett og slett bullshit da. Men Dennis hadde tydeligvis ingenting imot å liksom shit-talke Truls da på det punktet, og det er greit nok i seg selv da. Men det var et eller annet med trynene til Dennis den kvelden. Dere vet det ansiktet folk får når man liksom snakker om noe fucka, og de liksom har gjort akkurat den fucka tingen man snakker om. Det der kleine trynet, det satt Dennis med hele jævla kvelden. Og jeg klarte liksom ikke å sette meg helt inn i det, men sånn i ettertid så har det gitt så jævlig mye mening, hvertfall med tanke på den dritten du har skjult fra oss bak fasaden Prebz og Dennis. Og så er det nok noen av dere som synes at det er veldig trist at jeg her skal komme ut på den måten da, fordi dere har kost dere veldig med liksom selve contentet til Prebz og Dennis de siste årene. Men jeg har tvunget meg gjennom noen Prebz og Dennis videoer. Det var jævlig hardt, og det høres klisjé ut, og det høres som at jeg bare er en toksik YouTuber, men jeg gjorde det, og jeg fant en ganske interessant ting, fordi de bruker et retorisk virkemiddel som er absolutt genialt, og jeg har en veldig sterk teori om at det er grunnen til at de har nådd så langt da. Nemlig det her med at altså, selve komedien i Prebz og Dennis videoer er absolutt søppelig. Ikke sant? Det virker ikke som at det er lagt noe tid eller energi inn i å planlegge. Ok, det er spontant, men det virker ikke som at det er noe naturtalent hos noen av dem for humor. Jeg synes Preben har noen moments hvor han liksom er inne på noe, men hovedsakelig så er det ganske shitty komedie. Men tingen er at når du bruker det retoriske virkemidlet som de gjør, så funker det uansett hva, ikke sant? Fordi hvis du har søpplete humor, ikke sant, som er helt jævlig, hvis fire personer ler av den humoren, ikke sant, så blir det plutselig allmenn oppfatning, ikke sant? Hvis du sitter der som en enkel person, og så er det fire andre mennesker som bekrefter at det her er bra, det her er positivt, ikke sant? Plutselig så blir man overbevist selv, og plutselig så er det sånn, åh, det her må jo være morsomt. Men for eksempel da, hvis en person hadde kødda med de samme tingene, altså dere kan ta og gå inn på videoer, og bare sjekke, prøve å joke alene om de samme greiene, til en venn, og se hvordan vennen responderer. Det funker ikke med enkeltpersoner, det funker kun i grupper. Veldig, veldig interessant virkemiddel, og det er liksom noe man legger veldig fort merke til, hvis man bare har et litt åpent øye. Men en genial strategi, som jeg tror jeg aldri kommer til å kunne overgå. This is dying sword to major Steve. You're gonna find diamonds.
Til slutt da, så vil jeg bare si at det her er en ren bekreftelse på hvor fucka hele YouTube Norge er. Og det skal også sies at det ikke finnes noen indikasjon på at hverken Splay, Preben, Ruben eller Sondre kjenner til det greiene her rundt Dennis, så jeg ble det veldig pent om å ikke dømme dem på noe vis da. Og det samme gjelder Dennis. Dennis er faktisk bare et prakteksempel på hva som skjer når folk fra lavest på den sosiale rangstigen plutselig får kjendisstatus da. Dennis er ikke noe unik i den saken her. Det eneste han gjør er å understreke poenget mitt om hvor fortapt YouTube Norge er da. Og jeg kan garantere dere at det kommer mye, mye mer. Uansett da, inntil den tid så får du kose deg med dagens filmpremiere, Dennis. Så får vi håpe at de anmelderne er litt hyggeligere enn meg. Adieu. Ja, og by the way da, så fortalte jeg en av Dennis sine nærmeste i går at videoen skulle komme ut i dag da, i håp om at Dennis skulle få det med seg, bli nervøs og gjøre noe dumt da. Og gjett hva som skjedde. Dennis fikk det med seg og kontaktet jenta som påstod at han hadde hatt sex med henne i en alder av 15, og skrev dette.